Halla, dette Øystein Bråten, og du ser på Printipedia. Hei, mitt navn Alexander Erdal. Se hvordan det å kjøre på harde elementer. Stil kontroll. Det skal være avslappet, det skal være naturlig. Det det som fett med ski og snowboard, at du kan kjøre akkurat som du vil og ha den stilen du vil. Det viktig. Eller først og fremst, grabs går under stil for meg da. Sånn, et triks nesten ikke gyldig hvis du ikke har en grab på den da. Og grab combos, double grabs, sånne ting da. Hvis du klarer å få det fett, så det stil. Jeg tror jeg fikk stilen min gjennom bare å kjøre mye, egentlig. Jeg kan si at en person kjører fett, og så kan Johan si at han ikke kjører fett. Så det litt opp til en hver å finne ut når en person har stil. Ja, altså stil ikke noe som bare du får. Det noe du må øve på. Du må jo, hvis du lærer deg nye triks, så skal du liksom lære deg med forskjellige grabs og sånne ting. I konkurransesammenheng så deler vi det opp for at man skal kunne gi en score. Og da har man høyde, man har landing, man har hvor lenge du holder grabben, etc. Men når man ute i bakken og bare kjører med venner, så da kan man på en måte ikke dele det opp, fordi da blir det bare en greie. Jeg håper at folk liker stilmen, da. Jeg synes det ser ganske kult ut selv, så det bare fett om andre folk liker det. Det kan være folk der ute som hater hvordan jeg kjører, og så kan det være folk som elsker det. Det får så være. Jeg kommer jo ikke til å endre stil på grunn av det. Jeg tenker på det, men det viktigste at det skal bare se ryddig ut. Det jo ikke sånn at du må kjøre med visse klær, da. Med en viss størrelse. Eller du har jo Tanner Hall, Candide Tovex, du har Phil Casabon, Henrik Hallå, PK Hunder, Øystein Bråten kjører dritfett. Kim Boberg kjører også helt rått. Noen av mine favorittkjørere er Erdiger Henrik, Hallå, Kim Boberg, Cole Drexler, Alex, Johan, Øystein så klart. Men det er jo veldig individuelt, altså, alle har forskjellige forbilder når det gjelder stil.